Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan betale ned et serielån, og hvordan vi kan bruke en aritmetisk tallfølge og en aritmetisk tallrekke for å beregne da restlån og renter på dette. Før vi begynner, så skal vi se at når vi tar opp et lån og skal betale ned dette, så gjøres det ved å betale avdrag på lånet. Det er avdragene som gjør lånet mindre, og for hver gang vi betaler inn et avdrag, så blir lånet tilsvarende mindre. I tillegg så er det ofte en kostnad ved å ha lån, og det er da renten. Når vi da betaler inn et beløp for å gjøre lånet mindre, så er det summen av avdrag og rente, og det kalles da for terminbeløpet. Så et terminbeløp, det består da av et avdrag. Det er det vi betaler ned på lånet, som gjør lånet mindre, og en rente. Når det gjelder serielån, så er det slik at disse avdragene som vi betaler da ved hver innbetaling, de er like store, eller da faste. Så beløpet, avdragsbeløpet, det er like stort. Renten, den vil da variere. Den vil endres fra terminbeløp til terminbeløp, fordi at lånet blir jo mindre etter hvert som vi betaler ned på det, og derfor blir også rentekostnadene mindre. Så når vi betaler ned et serielån, så er altså avdragene like store, mens rentene varierer. Og de første terminbeløpene, de vil være større enn terminbeløpene vi betaler utover i låneperioden. Vi skal ta et eksempel. Vi tenker oss at vi skal låne en sum 100 000 kroner. Og dette skal da betales ned over 16 år. 16 år, og vi har en rente som er på 5%. Og lånetypen, det er serielån. Så skal vi se hvordan dette nedbetales da over tid. Først kan vi jo se på hvor stort blir avdraget på dette lånet her sånn. Og det kan vi ganske greit beregne, fordi vi vet at lånet vårt er på 100 000 kroner. Slik. Og så skal det betales da ned over 16 innbetalinger, hvis vi tenker oss at vi betaler da ned på lånet én gang i året. Så da er det altså 16 terminer, eller 16 avdrag vi må betale. Og da er hvert avdrag på 6.250 kroner. Så det er avdraget på dette lånet. Så hvordan vil hver termin beløpe seg? Jo, hvis vi tenker første året, da. Så har vi, kan vi skrive ned hvor mye vi har i restlån i den første kolonna. Vi begynner jo med 100 000 kroner i restlån. Og da beregnes det jo renter av dette restlånet her sånn, og 5% av 100 000, det er 5.000 kroner. I tillegg så har vi et avdrag som skal betales, som er på 6.250 kroner. Og det betyr da at vårt terminbeløp, det blir da summen av avdrag og renter, og det blir da 11.250
250 kroner. Så det er da det vi skal betale på slutten av det første året. Så kom vi til år to, når vi har hatt lånet i to år. Da er det jo slik at vi har betalt ned et avdrag på 6250 kroner, så lånet vårt har blitt litt mindre. Det er nå på 93750 kroner. Og dette er summen det skal beregnes 5% renta nå. For vi har allerede betalt tilbake av noe lånet, så vi skal ikke betale renter av mer enn det vi har i lån. Og det medfører at vi har en rente på 4688 kroner. Avdraget, det er det samme. 6250 kroner. Og terminbeløpet da, det vil nå være 10938 kroner. Så da ser vi at terminbeløpet nå, det er litt mindre. Det blir litt lavere for hver gang. Ta med et år til. Tredje året. Nå har vi betalt ned nye 6250 kroner, og nå er restlånet vårt på 87500 kroner. Og rentene, nå skal vi betale 5% renter av noe som er litt mindre, 4375 kroner blir rentene nå. Mens avdraget, det er fortsatt det samme. Og terminbeløpet blir nå 10.000 kroner, 625. 10.625 kroner. Og slik fortsetter det nedover, helt til lånet er betalt etter da 16 år. Og da, på det siste 16 året da, så er det 6250 kroner igjen av lånet, 313 kroner i rente, og så skal vi da betale et avdrag på 6250 for å løse inn restlånet. Og da blir det siste avdraget vi skal betale 6563 kroner. Og da ser vi at vi betaler jo mye, mye mindre på det siste avdraget enn hva vi gjorde på, det siste terminbeløpet enn hva vi gjorde på det første terminbeløpet. La oss nå se på hvordan vi kan bruke rekker for å beregne det her, og rekker og følger. Og vi ser her at restlånet vårt, det vi har igjen av lånet, det er en aritmetisk tallfølge, hvor det første leddet, altså startverdien, det er 100 000 kroner. Og så hadde vi en fast D, altså differansen mellom to ledd. Da trekker vi fra 6250 kroner. Så hvis vi da skal beregne en generell formel for restlånet etter en år, så hvis vi skal beregne hva det endte leddet er, så har vi en formel som sier at det er det første leddet pluss n minus 1 ganget med D. Og hvis vi setter inn tall her sånn, og regner ut, så får vi at det blir 106.250 minus 6250 ganget med N. Så dette her er uttrykk som beskriver verdien til det endte leddet.
altså restlånet. Og N er jo da leddnummer, eller terminnummer da, hvis vi skal relatere det til dette. Renta vi skal betale, den er jo da 5% av restlånet, så hvis vi da skriver R med indeks N, så blir jo det uttrykket vi fant her oppe, 106.250 minus 6.250 ganget med N, og så 5% av det, da ganger vi med prosentfaktoren til 5%, 0,05. På denne måten her sånn. Og hvis vi regner ut, kan vi godt gjøre det, så får vi 5.312,5 minus 312,5 ganget med N. Så her har vi et uttrykk for det, for renten i det endte leddet, eller den endte terminen, om du vil. Da gjenstår det å finne samlet rente for hele dette lånet her. Og for å finne ut samlet rente, så bruker vi formelen for summen av en aritmetisk rekke, og den er som følger at vi tar antall ledd, og så ganges det da med det første leddet minus det siste leddet, det endte leddet, så deler vi på to. Så her har vi formelen for summen da av de n første ledda i en aritmetisk rekke. Og siden det er renten vi skal beregne, så trenger vi her nå å vite hva er R1. Den skal vi jo sette inn her sånn. Og for AN så skal vi jo sette inn for renta på det 16. leddet. Og R1, altså det første leddet, det da setter vi jo bare inn for n like 1 her, og da ser vi at det er jo 5.312,5 minus 312,5 ganget med 1, fordi n er lik 1. Da ser vi at det er 1, det er lik 5.000. Og R16, hva blir da den? Jo, da har vi jo 16 ganget med 312,5, så da får vi altså 5.312,5 minus 312,5 ganget med 16, og hvis vi regner ut det, så får vi at dette her er 312,5. Og da kan vi jo bare sette inn i formelen der. SN er lik 16 ganget med 5000 minus 312,5 delt på 2. Og da skal det bli 42.500 kroner. Og det er det vi betaler i renter på hele serielånet. Og totalkostnaden som vi da må betale inn i form av terminbeløp er jo da 100.000 pluss disse 42.500 kronene.